was nicht sehen. Blog was? Det er jul! Hei og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia, det er mandag, det er mat på mandag. Og vi skal ha TikTok-oppskrifter som vi skal teste i dag. Denne videoen pleier å komme siste mandagen i måneden. Men vi har funnet noen TikTok-er med juletema, så derfor så hadde vi lyst til å ha det med i Vlogmas. Så derfor så kommer den tidlig. Den første er egentlig veldig grei og er egentlig kanskje ikke noe oppskrift sånn sett. Det er fra The Holiday Countdown. Og det er julepannekaker. Så jeg har funnet fram tre forskjellige pepperkakeformer her. Det er en snømann, et juletre og en stjerne. Når jeg legger dem i stekepanna, fordi at jeg ikke vil at de skal rive opp stekepanna, så legger jeg dem med den skarpe kanten opp. De må sprayes for at de skal slippe pannekakene, så jeg har sånn spray her. Og så har vi selvfølgelig pannekakerøret. Så nå setter jeg på varmen på stekepanna, sånn at jeg kan begynne å varme opp den, og så lurer jeg på om jeg sprayer formene når de ligger i panna, for da får jeg også spraya panna litt grann. Jeg har tatt fram en skje for å ta pannekakerøret opp i formene, så jeg forhåpentligvis treffer. Nå har stekepanna blitt varm, så da legger jeg ned formene. Selv om jeg legger dem under butte ned, så prøver jeg å være litt forsiktig når jeg legger dem i panna. Så må vi spraye. Skal vi ha opp i pannekakerøret. Er det mulig at jeg må bruke et par forsøk på å få til det her? Ja, det kan faktisk hende. Samtidig så synes jeg det så ut som det gikk ganske greit akkurat der. Greia er jo å få det til å slippe de formene. Det er det jeg er spent på om kommer til å gå. Og det ser jeg ikke for meg at jeg kommer til å klare. Nå begynner det å boble, og da er det jo tid for å snu dem, så da skal jeg se om jeg får dem til å slippe. De glei jo bare utover når jeg tok, og jeg tror jeg tok for mye røre i snømannen i hvert fall. Jeg tror jeg har tatt for mye røre overalt, egentlig. For når jeg løfter opp dem her nå, så bare glir jo røra utover. Juletre! Holdt formen sin sånn overrunde. Stjerna hadde lyst til å slippe i det hele tatt, så det er jo greit. Hittil så har jeg fått til et juletre. Ja, juletre må ligge med en viss side opp, ellers så ser man ikke at det er juletre. Hvis jeg legger det denne veien, så synes det. Snømannen også synes litt mer fra den ene siden, men kan ikke akkurat skryte på mat og synes. Så vi må bare prøve en gang til. Jeg legger formene tilbake. Jeg kommer ikke til å bruke stjerna en gang til, for den fikk jeg jo ikke pannekakka ut av en gang. Men jeg tror jeg skal spraye bare litt i bånden her. Og så senker jeg varmen på plata litt, og så skal jeg prøve ikke å ta like mye. Hjelpe det heller litt med skjea for at det skal spre seg utover hele. Og da heller lage tynnere pannekaker. Jeg har et juletre her. Noen ganger så tror jeg det er filmtriks på TikTok, for jeg skjønner ikke hvordan folk får det til. Jeg tror jeg kommer tilbake igjen når jeg har fått stekt pannekakene. Her ser dere pannekakene. Jeg tror ikke jeg skal skryte på meg at de ble så veldig fine. Det fineste er vel egentlig det treet her. Jeg fikk til slutt presset ut stjerna, så den ble litt sammenskorsa. Kan vi kalle det et juletre? Nei, jeg tror ikke det. Og av de to snømennene så er det faktisk den som ble finest. Men hvis du får det til litt bedre, så er sikkert dette en morsom greie til barn, da. Trenger vel egentlig ikke å smake, for det smaker pannekake, men vi gjør det likevel. Det er gode pannekaker, da. Men da går vi videre, og så tester vi enda en jule-TikTok-oppskrift. Vi skal lage TikTok-oppskrift nummer 2. Dette er noe som jeg har tatt med for at jeg synes det virker som en perfekt liten rett hvis du skal ha et juleselskap, eller som en forrett. Eller hvis du skal ha gjester som kommer ganske tidlig i forhold til når middagen skal serveres, så kan jo dette her være noe du bare setter frem for å ha litt sånn småretter. Vi har gjort noen forandringer på oppskriften, noe fordi at vi bare synes det virker bedre for oss. Noe annet fordi at det er litt vanskelig å få tak i cranberry sauce her i Norge. Oppskriften er fra, jeg har skrevet det på lappen her, Chef Genevieve Lamonaca. Monaca, dere kjenner også navn. Du trenger en baguette. Jeg har stekt min i ovnen allerede. Hun skjærer sine skiver, tar litt olivenolje over, og så tar det inn i ovnen igjen i 5 minutter for å gjøre dem ordentlig sprø og crispy. Jeg og Guru synes det er bedre hvis de er litt myke i midten, så derfor så kommer ikke vi til å gjøre det. Du skal skjære bagetten i tynne skiver.
uten å bli lettere hvis jeg skjærer den veien her. Hun lagde 16 stykker. Jeg kommer ikke til å lage så mange, for det trenger ikke vi i dag. Det første hun legger på er jo cranberry syltetøy. Det hadde ikke vi. Vi bruker tyttebær i stedet. Det er ikke helt det samme, men vi fant ut at det passet greit med resten av retten. For noen år siden så lagde jo jeg og Guro, jeg tror vi kalte det juletapas. Og da tror jeg vi lagde noen sånn julebruschetta. Og da også mener jeg å huske at vi hadde tyttebær syltetøy i bånd, men jeg må ærlig innrømme at jeg husker ikke helt hva videoen het. Bare mener å huske at vi brukte tyttebær. Jeg tror det her kanskje er, hva da, 6. året vi har Vlogmas, så det begynner å bli en del Vlogmas-videoer å holde styr på, for å være helt ærlig. Det begynner også å bli litt vanskelig å komme på nye ideer. Jeg innser også det at jeg helt glemt å ta noe julete på hodet, men det får gå. Neste vi skal ha er litt brie. Hun skjærte en tynn stripe av osten sin, sånn som det her. Og så bare deler hun i passe store biter som skal passe på disse små brødskivene som vi har lagd. Og de skal da bare legges oppå syltetøyet. Og så brukte hun prosciutto. Jeg fant en pakke faktisk på nedprisa på grunn av dato på bunnpris, så det passet jo perfekt. Hun delte sin skive på langs i to, men min delte seg litt av seg selv når jeg tok den opp. Så bretta hun sammen som et trekspill eller vifte, eller hva du har lyst til å kalle det, og så tok hun fra hverandre, men det ville ikke min gjøre. Så jeg vet ikke om vi skal gå for helt det å satse på akkurat likt utseende. Ja, nå har jeg gått helt bort fra at det skal se likt ut som henne, men det gjør ikke noe. Jeg tenker så lenge det er litt skinke på hver bit, så spiller det ikke noen rolle. Det siste hun hadde over var en balsamico honning glaze. Guro har tatt med seg hjemmefra balsamico glaze her. Igjen, vet ikke hvor mye hun brukte av hver, så jeg bare tar en liten dert av hver, ja. Så, for det skal ikke mye oppi. Si en halv spiseskje balsamico glaze. Og så tar jeg bare en bitteliten dert honning. Og kanskje en halv teskje. Rører jeg det sammen. Jeg skal bare drysses over. Vet ikke helt om slikkepotten var det riktige å bruke til det her. Jeg skal ta ut en teskje. Prøver igjen. Bare for å få en liten sånn. Det var ganske mye da, men hei jo! Det var ikke så lett å styre dette her, men det går. Det blir ikke like fint som hun fikk til, altså jeg får ikke til den der dryssingen av balsamico tydeligvis. De ser jo veldig fancy ut, spør du meg. Igjen, passer perfekt til et eller annet juleselskap. Eller bare til å lage til seg selv hvis man har lyst på litt fancy snacks eller lunsj eller whatever. Nå skal vi smake. Jeg holder på å blåse. Dette er ikke varmt i det hele tatt, så det trenger man ikke. Men det kommer til å bli clean. Men hei hå, det er jul en gang i året. Det her funket veldig bra sammen. Jeg synes det funker helt fint med tyttebær også. Brie, skinke, altså det er jo, alt her er jo godt. Da går vi videre til neste TikTok-oppskrift, og så ser vi hvordan den går. TikTok-oppskrift nummer 3 er fra Sisi Soriano, og hun lager et pizza-tre, kaller jeg det. Et pizza-juletre skal vi til og med kalle det, fordi dette er tross alt jule-tiktok-oppskrifter. Hun har kremafyll i treet. Hun har spinat og, hva er det det heter på norsk? Artisjokk? Men hun sa det at du kan bokstavlig talt bruke hva du vil, så jeg tenkte, vet du hva, da skal jeg bokstavlig talt bruke hva jeg vil. Men jeg følger henne, i hvert fall så langt det lar seg gjøre. I stekpanna min så har jeg litt olje, og så skal vi ha hvitløk. Nå var det såpass lite igjen i det glasset at vi tømmer det. Det jeg skal bruke er spinat, sånn som henne, men i stedet for artisjokk så har jeg kuttet opp en pakke med champignon i litt små biter, så vi skal bruke det i stedet. Den krema basen har jeg holdt meg sånn noenlunde lik henne. Jeg vet ikke nøyaktig hva slags krydder hun brukte, men jeg har tatt fram litt forskjellig. Oppi sammen med hvitløken og olja så har jeg spinaten. Det jeg gjør er at jeg tar bare spinaten i hendene, og så river jeg den litt fra hverandre. Det er ikke så veldig nøye, for spinat blir jo ganske smått når du steker det allikevel. Da kan man jo bruke så mye eller lite spinat man vil. Jeg tror det her holder. Så heller jeg også opp i soppen.
skal det her nå få lov til å være i stekpanna og steke til det er så å si ferdig. Når ting begynner å bli ferdig her, nå bråker det litt, men jeg håper dere hører meg, så skal vi ha på litt kremost. Da skal du bare ha nok kremost til at du får den krema sausen på alt sammen. Så jeg begynner med litt, så ser jeg heller om jeg trenger å ha på mer. Når vi har fått rørt inn det, så skal vi krydre. Jeg skal ta litt mer kremost. Hun hadde også oppi litt revet ost, så jeg tar en neve revet ost. Før du smører det på pizzadeien etterpå, så kan du jo smake på røra for å sjekke om du må ha noe mer krydder og sånne ting. Altid greit å smake underveis. Da skal vi krydre. Jeg har oppi bitte litt grann salt, litt persille, chili, hvitt pepper, og en liten dash med hvitløkskrydder, selv om vi har hatt oppi mye hvitløk allerede. Da setter vi det til side, for nå er det her ferdig, og så skal vi gjøre i stand pizzadeien. Her har vi pizzadeien, og vi har en stekeplate. For vi må skjøte to av bitene, og de er dem hun legger i bånd, så derfor skal jeg gjøre det her. Men nå skal vi bare skjære ut en trekant av pizzadeien, og det ble rett og fint, du. Gjør det bedre enn meg, folkens. Og det jeg gjør da, er at jeg flytter de to bitene som skal skjøtes over på stekeplata. Nå blir de litt rattig, fordi jeg drar i dem da, men det får gå. Så bare la hun dem ved siden av hverandre, sånn at hun fikk skjøta de sammen på midten. Og da er det jo faktisk veldig lurt å ta det her i bånd. Det jeg må gjøre da, er at jeg tror jeg må dra litt grann i den delen her, bare for å gjøre den litt bredere. Fordi at den andre ble jo veldig brei i forhold. Nå skal vi legge på fyllet her. Vi skal få lokka, sånn at det blir tett, så jeg legger det ikke helt, helt ut i kanten, men ganske nærme, for det var det hun gjorde på videoen. Nå skal vi legge toppen over her. En ting jeg holdt på å glemme var at før jeg la på lokket, så hadde jeg over litt revet ost. Nå skal vi dele opp. Hun bare skjærte inn. Selvfølgelig så skal du ikke helt, du må ha en bit i midten her som ikke er delt. Og så tok hun bare da tynne striper. Jeg er veldig spent på dette her. Vi skal ha mamma på lunsj, og det her er lunsjen, så det skal bli utrolig spennende å smake. Og det hun gjør da, er at hun tar opp en bit, og så snur hun. Hun snudde sin flere ganger, men jeg tror kanskje jeg bare kommer til å få snudd min en gang, men vi får se. Det blir klin og søl, men det gjør ingenting. Skal være litt klin og søl, si. Her, litt lenger ned, så kan jeg snu flere ganger. Sånn, og så kan du jo gå tilbake og dandere litt. Utifra hva du synes blir best. Nå skal den stekes på 200 grader i cirka 20 minutter. Følg litt med og se den, fordi at det kan jo være forskjell på ommer og deier og alt sånt. Når han er ferdig, så skal vi pense den med litt smeltet smør, så når vi tar den ut av ommen, ha litt smeltet smør klart. Juletrepizzaen, eller hva jeg skal kalle det, sto inne i 21 minutter. Nå har jeg tatt den ut, da skal vi pensle med smør. Hvis du vil, så kan du jo lage et urtesmør eller et eller annet sånt, men jeg har ganske mye bra med krydder inni, så jeg vet ikke helt om jeg trenger noe mer smak. Skal vi bryte av en bit, så vi kan smake. Jeg må blåse, for ellers tror jeg jeg kommer til å brenne munnen av meg, men... Au! Nå skal jeg servere det her til lunsj til Guro og mamma, sånn at vi kan nyte å spise. Men det her var skikkelig godt. Oppvaskmaskinen står og går, men vi skal lage siste TikTok-oppskriften i desember. Dette er fra Food Made Simple. Det du trenger er poteter. Vi har skrelt dem, og så skjært dem inn i firkanter. Det beste hadde kanskje vært å bruke bakpoteter, for da får du litt store biter, men det spiller egentlig ikke noen rolle heller, spør du meg. Det vi har skjært av potetene skal jeg bruke når jeg tester en suppeoppskrift i morgen, så det blir brukt det også. Men vi har da laget fire firkanter til hvert tre, for det er det vi skal lage potettrær. Så har vi noen sånne trespyd her som vi skal sette i. Når jeg har stablet dem, så har jeg satt dem sånn at ikke de står like, for da blir det jo litt forskjell på tingene her. Og så setter jeg bare trespydet ned i midten, prøver i hvert fall. Spydet er jo bare for å holde dem på plass mens vi steker dem. De skal inn i ovnen på 200 grader. Han sier ingenting i videoen sin om hvor lenge de skal stå inne, så da får vi bare sette dem inn, og så
følge med underveis. Vi skal gjøre litt mer med dem når de er ferdig stekt, men nå foreløpig er det egentlig bare å gjøre det her, og så få satt det inn i ovnen. Vi skal lage det som skal over potetene. Han sier egentlig ikke nøyaktig hva han bruker, så jeg bare har gjettet meg litt fram til det. Han bruker litt revet parmesan, og siden vi er oss, så tar vi litt hvitløk. Jeg tar litt hvitt pepper, litt persille, og litt chili. Og så rører jeg det sammen. Jeg og Guru er litt spent på hvordan dette skal feste seg til potetene, for han heller det bare over. Vi var litt sånn, skulle vi pensle litt med olje, eller hva skjer? Vi får se når potetene kommer ut av ovnen hva vi gjør, for jeg ser jo ikke hvordan det her skal feste seg potetene når jeg bare heller det over. Han heller egentlig bare rett fra bollen, men jeg tror jeg har lyst til å prøve å være litt mer presis. Så jeg bruker en skje, så kaster vi det litt på. Det som kommer utenfor her, det prøver vi å plukke opp igjen. Det vil jo ikke sitte det her. Det er det eneste jeg synes er litt irriterende med TikTok innimellom, er det at opplyser dem ikke om alt. Så er det litt sånn dårlig informasjon. Og det synes jeg er litt synd da, for da er det litt vanskelig å kopiere hva folk gjør. Nå skal vi ta ut pinnene. Det eneste som gjenstår nå er jo å smake. Jeg synes ikke denne ostedryssen setter seg noe særlig godt på potetene, så jeg ville vel kanskje sett om man fant en måte å løse det på. Jeg tok den øverste biten sånn at jeg skulle få med litt av den osten og krydret da. Smaken er ufattelig god. Den ostekrydderblandingen her gjorde seg veldig godt oppå potetene. Om man trenger denne stabern, det vet jeg ikke. Hva med å bare skjære potetene i skiver, legge dem inn i ovnen og så heller drysse over. Men jeg vet, altså den fancy juleversjonen her vet jeg ikke om du trenger å bruke masse tid på. Men å ha den krydder- og osteblandingen over stekte poteter, det er ikke så dumt. Da har vi testet 4 forskjellige TikTok-oppskrifter som hadde med jul å gjøre. Tusen takk for at dere så på. Kom tilbake i morgen for en ny Vlogmas og Vlogmas-video, og så snakkes vi. Ha det!